Ved energieffektivisering er det ofte snakk om bytte av vinduer, bytte av belysning eller tilleggsisolering. Men det mange ikke vet er at de største energibesparelsene kan gjøres i tekniske rom. Det nye aggregatet kommer å senke energianvendingen med ca. 85 000 kWh per år. Besparelsen på 85 000 kWh per år i dette prosjektet tilsvarer 50 kWh per kvadratmeter per år. Dette aggregatsbytet har tagit 3 dager, og paybacken for fastighetsägaren Emilshus er 5 til 6 år. Det mange heller ikke vet er at utskifting av eldre ventilasjonsaggregater har svært kort tilbakebetalingstid, ofte 3 til 6 år. Sammenlignet med en solcelleinvestering som har en tilbakebetalingstid på 8 til 15 år. Vi ser en tydelig utvikling der flere og flere skifter ut ventilasjonsaggregatene sine. Innsparingspotensialet er enormt, da 85% av Europas bygninger ikke anses å være energieffektive. Å bytte ut eldre ventilasjonsaggregat er en svært lønnsom bærekraftsinvestering. Har du sett i ditt tekniske rom? Har dere ventilasjonsaggregater som er over 20 år gamle? Da er det mye energi og mye penger å spare. Vil du vite mer? Kontakt oss eller din ventilasjonsentreprenør.